Hvert år når det går mot påske, så blir slike som meg, som har viet deler av livet vårt til kriminallitteraturen, oppringt av journalister og reportere som stiller det samme spørsmålet hvert år. Hva er det med Norge og påskekrim? Og da ender vi nesten alltid med å vise til kriminalromanen Bergenstoget plyndret i natt av de to bergenske barndomsvennene og nå Kristiania-studentene Nordahl Grieg og Nils Lie, utgitt i 1923 under pseudonymet Jonathan Jerv på det som den gang var Kristiania-kontoret til den gyldendalske bokhandel i København. Ifølge mytene skal det være med denne boken begrepet påskekrim indirekte ble lansert i Norge. Med Gyldendals norske forlegger, Nordahls bror Harald Grieg, som ansvarlig utgiver. Velkjent er det hvordan boken ble annonsert helt øverst på Oslo-avisenes forsider. I Aftenposten lørdag 24. mars 1923 står det med store bokstaver «Bergenstoget plyndret i natt», og i en liten ramme ved siden av «Pris 2 kroner Gyldendal». Det sies at mange brave Kristiania-borgere som bare så avisoverskriften i kiosker og andre utsalg, øyeblikkelig ringte til NSB for å høre hva som hadde skjedd med deres slektninger som var med toget. Suksessen var sikret, hele førsteopplaget på 7000 røk ut, og en legende var skapt. Da Nils Lie i 1950 så tilbake på lanseringen i 1923, skrev han at de to forfatterne håpet at boken skulle bli årets påskeroman, men altså uten å bruke betegnelsen påskekrim. Det begrepet finner kriminalforfatterkollega Ida Lind, som har undersøkt saken grundig, første gang i april 1965, da den ble brukt om en novelle i A-magasinet. Et viktig vendepunkt i interessen for kriminallitteratur i Norge skjedde da Gyldendal i 1967 lanserte Den svarte serie med slagordet «Kriminal for den kresne». I dag er påskekrim et velkjent begrep. Men det var utgivelsen av Bergenstoget plyndret i natt i 1923, som for alvor satte kombinasjonen påske og krim på kartet, noe som det er all grunn til å markere et solid 100-årsjubileum for.